Noen ganger så kan du, på sånne innleveringer, kan dere ha behov for å begrense de verdiene som blir satt inn. For eksempel så kun tillates heltall over en gitt verdi, eller du skal velge fra liste. La oss si at i tabellen her så skal vi ha heltall mellom 10 og 50. Markerer vi området, vi trykker på data og datavalidering. Da får vi opp det vinduet her. Så vi skal tillate heltall mellom 10 og 50. Det går også an å velge selvreferanser hvis det er noen verdier der, da. Vi kan velge ei inndatamelding når man markerer celler, f.eks. sett inn heltall mellom 10 og 50. Så kan vi lage en advarsel. F.eks. dette er ikke et heltall mellom 10 og 50. Ok. Dersom jeg markerer her, så får jeg opp den der. Men nå er jeg jo litt utålmodig, så jeg ser jo ikke den meldinga der. Så jeg prøver å skrive 7. Får jeg opp at ja, det er ikke et heltall mellom 10 og 50. Så mellom 10 og 50, ja, ok. Så prøver jeg igjen. Det er i hvert fall over 10. Så nei, jeg får fortsatt feilmelding. Så ser jeg at å ja, det står heltall. Prøver 11, da går det. Ja, og når det kommer til liste, så er det to måter å gjøre det på. Og det enkleste er å ha inndataen stående. Så vi trykker på den cella lista skal være. Vi går til datavalidering. Tillate liste. Så velger vi kilden vår. Sånn. Ok. Da ser vi at vi får opp rulleverdien med de her. Uten en sånn inndataliste, så skriver vi det inn manuelt med semikolon mellom mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Da kommer de opp.